So, we are quantitative methoder. So, they are very special. Und die von ihr wissen, die Brücke, nur wir ingen etwas special data. Du hast et alt ni produkt, du will öffnen en ni boutique, et ja, du point de vue de vista du bruit que tu n'as pas de historique de data, so, you can big up and prognose. So they are then exactly grün of quantitative method. Ja, von de vista de ni product so scale introducer et market. So, von topo du bruit mukere méthode and the mathematic method, mais là, you can y aura une mathématique une de chacun. Pour ça, me think de blair also statistique, mais ça me begin sur at vi via cette accurate. Du can snack comme un expert panel des ja. Nor du ar absolut ingen annet løsning der du kan snakke med en ekspert panel, men det kan bli både og. Du har livssyklusanalogi. Ok, så da du vet at i begynnelsen, hvis du kommer med en ny produkt, når du begynner, du har litt etterspørsel, plutselig det kommer veldig opp veldig fort. Veldig stor øk i etterspørsel, da etterpå det går flatt. Og ja, gjeting. Kvalifisert gjeting, ja. Du kan bare skrive gjeting, det blir nok. Så da snakker vi om matematikk. Ja, den største point, det for nummer, for alle tall. Og det veldig vanskelig, faktisk. Qualitative méthode est veldig vanlig for den grunn, fordi det vanskelig å ha de tallene. Det veldig vanskelig for mange grunn. Bedrift kunne byttet mange ganger datasystem, så det veldig vanskelig. Du har litt data der, en litt del der, en tredje del der, så det litt vanskelig. Du kan ha data som du kan ikke stole på. Du kan ha mangel i dataen, c'est ok. Du har data, men det mangler tout que der. Det mangler 5 dager der. Det mangler også videre. Så det en skikkelig stor problem. Fordi hvis du vil ha tall, det mener at på en måte du har sporing løsninger, eller en skikkelig datasystem, og det koster penger, og ikke alle bedrifter vil ha slike datasystem. Så du kan lage en causal prognoser. Du kan se det som det mange flere metoder. En som ganske kjent ANOVA, Analyse of Variance. Ideen, det å beskrive en formule, en statistisk formule, mellom etterspørsel og forskjellige variabler. Du kan tenke for eksempel om hvis du tar is. Du kan ha som prognoseur température, du kan ha prognoseur en hotel bestilling, du kan ha flere variables som can help aux prognoses et aux spéciales. Il y a une causale relation mais et aux spéciales au dem. Il y a des vans comme un exemple, mais il y en a d'autres. So, vis, for example, du vil vite hvor mange produsere av is, du kan sjekke på ir.no og sjekke hva blir vær i fremtiden.
will the ankle thing. Or there are the causal prognosis. Okay, so there is called snake om tit serial. They are the største bitten. They blir mieux job pour des ou ils sont déjà victimes à des refouchoubras d'endel ou à des réclars au bruit vers méthode viscale iscal buscriva. Soudain, stage de tel. So, viscal cellulite, mais on va causal prognoseur. Il y a basé pour Samuel, mais on variable. Ok, so we are an phenomenon. Oh, they can. For the elites, for the we can folklore. Yeah, so you some sites we are in some way flare variable or in phenomenon. So we are we in some way melom eter special om flare variable. De ikke så enkelt vi kan tenke at etter spørsmål relativt sammenheng med en beginner, for eksempel, det kan bli en idé. Så en ting også, kanskje du har, når du har statistikker, du ser at korrelasjon mener ikke cause. Causation, ja, vet ikke. Så ideen er at vi må ha en reell sammenheng. Det mener at det er en skikkelig sammenheng mellom variable og etterspørsel. Jeg skal bare gi en eksempel, veldig dumt eksempel. Det blir på en artikel i statistikk at folk har mer og mer psykisk sykdom, mer TV-en øker, mer du kan ha salg av TV-en på en side, øker på samme måte en psykisk sykdom. Og du kan se at TVN er en grunn av psykisk sykdom. Ja, det kan bli det, men faktisk det er ikke. Det er bare fordi det er med ny teknologi, vi er flinkere for å passe på psychic sykdom ou mais ni technologie vous selge mer ou mer TV. So vi må sjekke at det en reell sammenheng og det veldig ikke så enkelt faktisk. So og andre ting at forklaring variable kan måles nøyaktig. Det ikke så ofte. Hvis vi går tilbake, så ok, etter spørsmål sammenheng med en beginner i Molde. Det veldig enkelt å måle en beginner. Men for eksempel, hvis du ser at du vil måle, for eksempel, gjennomsnitt tid som folk har... Bare tenk hvor mye tid du skal på TV-en, for eksempel. Det veldig vanskelig å måle det. Så det samme problem med alle matematikk-metoder. Du må ha data, og det ikke så enkelt å få dataen. Så... Men det point som er veldig interessant med causal prognoser, at det forklarer hvordan fungerer markedet. Hvis vi går og sier, ok, ja, vi har forskjellig data om moldenser, hvor gammel de, hvis det en menn eller en kona,
Un kuna vis der vis des comme fra vis der utlandur rika ou ça vis der ou du can provoyer les statistiques ou du prove der en samuang mais d'une et special for d'une product ou de facta ou d'un kuna. Sommer a de kuna point place mer du selga. Dès qu'un bivouac est intéressant, faut day, faut chaque pouvo, chaque fois descendre, vise des au vis du cadran, il fera une spill du ar fera des informations du market. Ça devait être intéressant. Ya, je lis que méthode avait des tid crevende au cost par, du moins un statisticeur, du moins un goût kunskap foro. Brukerslike metoder det koster mye penger for å få data skikkelig data så det vanskelig å ha slik å bruke slike metoder det kan bli lurt av og til men det ikke den mest brukte metoden.